Så står vi på Nationalteatrets hovedscene. Det som er bak meg her, denne fantastiske salen, den skal rehabiliteres. Vi skal flytte ut herifra til jul. Så denne høsten og det programmet vi legger frem, det er siste mulighet på lang tid til å kunne komme hit og se teater. Det mange forbinder denne scenen og denne flotte salen med, er kanskje særlig de stort anlagte familieforestillingene opp mot jul. Da har vi i år invitert Mats Bones og Kyra Havdal til å følge opp sin suksess fra et par år tilbake, Alice i Vidunderland, og de skriver et helt nytt stykke som de kaller En julenattsdrøm. Den får sin premiere i oktober. Det vi jobber med her på hovedscenen akkurat nå er Tyra Tønnesens dramatisering av Nina Lykkes roman Full spredning. En prisbelønt roman, satirisk, det blir også veldig morsomt teater. Den skal forhåpentligvis ha premiere her i vår hvis vi får lov å slippe inn folk. Men uansett blir den med oss også gjennom høsten. Og så har vi en forestilling som vi gjorde ferdig i januar, og som vi siden da har holdt varm. Vi har ikke hatt anledning til å vise den for publikum, nemlig Johannes Holmendals helt fantastisk flotte og renskårende versjon av William Shakespeares Hamlet. Den håper vi at vi får spilt før ferien, men uansett så skal den være med oss gjennom høsten. Og det er virkelig bare å invitere til en fantastisk opplevelse av denne klassiske teksten. Nå når Nationaltheatret skal rehabiliteres og moderniseres, så betyr det også at vi legger ned en scene som veldig mange har et nært forhold til, nemlig Amfiscenen. Denne flyttes ut av huset når teatret er ferdig rehabilitert. Siste forestilling ut på Amfi før vi flytter ut av huset blir Mor Courage av Bertolt Brecht i Runa Hodnes regi. Erlend Birkeland står for scenografien, og i hovedrollen som Mor Courage finner vi Laila Goody. De har tenkt å slå seg løs der oppe på Amfi, ettersom vi likevel skal flytte ut, så der tror jeg vi kan både vente oss en klassisk Amfi-produksjon, men også Amfiscenen faktisk i en slags ny siste drakt. I år og neste år, 2021 og 2022, så er Kamara Lundestad Jof Nationaltheatrets husdramatiker. Det første stykket hun har skrevet for oss får premiere på Torshov nå til høsten. Det har fått titelen «De må føde oss eller pule oss for å elske oss» i regi av Ole Johan Skjelbred. Sonja Ferdinand er en spennende dansdramatiker, og vi skal ha urpremiere på hennes stykke «Yellow Shot» på Torshov til høsten. Regien blir ved Camilla Koll Andersen, som er nylig uteksaminert av regilinjen ved Statens Teaterhøgskole. Dette blir hennes debutforestilling som regissør her i Norge. Når vi nå flytter ut av Nationaltheatret i sammenheng med rehabiliteringen, så har vi etablert en scene på Løren, nemlig Kanonhallen. Der skulle vi ha spilt allerede i vår, Jord og Pimlesanger Fredrik Høyer. Vi håper vi får vist den før ferien. Så fortsetter vi til høsten med et stykke av Wadi Muawad, libanesisk-kanadisk samtidsdramatiker som har skrevet stykket Forbrent. Det skal settes opp av Maren Bjørseth på regi, og Katrin Bombe har scenografien. Dette er et sterkt team som jeg har jobbet mye med i Trondheim, og som nå skal til Nationaltheatret for første gang. Hovedrollen som Nawal spilles av Gisken Armand. Mange av Nationaltheatrets publikum vil kjenne regissør Kjersti Horns grensesprengende forestillinger. Nå flytter hun inn på Malersalen med sitt team, og der skal det også lages en scenografi som sprenger alle grensene for hva som er vanlig på den lille scenen. Det blir siste mulighet til å se teater på Malersalen, og de gjør det med å sette opp Günther Grass' klassiker Blikktrommel. I tillegg til våre egne produksjoner, så skal vi også ha et program med gjestespill. Vi har etablert en digital spiller på hjemmesiden vår, hvor man kan se noen forestillinger vi har lagt ut der. Vi kommer til å ha digital teaterskole for barn på Teams, og vi kommer selvfølgelig å glede oss veldig til å fortsette med omvisningene her på huset. Nå er det utrolig deilig at våren er kommet, men jeg må likevel si det er sjelden jeg har gledet meg så mye til en høst som akkurat nå. Jeg håper at vi til høsten kan få lov til å spille teater bortimot som vanlig i hvert fall, og at vi kan invitere dere inn her i dette fantastiske rommet til den fellesskapsopplevelsen som det å se teater er.